There's a man going round taking names, and he decides who to free and who to blame. Everybody won't be treated all the same. There'll be a golden ladder reaching down when the man comes around. The hairs on your arm will stand up at the terror in each sip and in each sup. Will you partake of that last offered cup or disappear into the potter's ground when the man comes around? Hear the trumpets, hear the pipers, 100 million angels singing. Multitudes are marching to the big kettle drum. Voices calling, voices crying. Some are born and some are dying. It's Alpha and Omega's kingdom come. And the whirlwind is in the thorn tree. Ja, endelig. Ja. Skal vi se om det er brukende til noe av det der da? Det spørs om det er noe. Kanskje det er ekolodd? Ja, det å bruke opp. Det hadde vært noe. Jeg tror det er et ekolodd å ha på isen. Ja! Der. Åh! Der, ja. Jeg åpnet feil øl. Han har jo mer øl til meg. Ja, det har jeg tenkt på. Der. Ordentlig termomuga der for øl. Polare øl, polare øldrekking. Da tar vi det. Der. Skål. Etter hvert. Der, ja. Ja, kald kopp å holde i. Ja, det er frøst. Dukta frøst. Det er sånn.
kulturgave. Ja, her går det. Se på den ørretten der da. Kult, det var fortjent. Herlig! Ja, det tror jeg. På god vann. Ja. God vann. Kan være. Kult. Ja, her presses det på en panne og på to panne. Åh. Den skal vi se. Hva har vi? Jo, vi har potetmos. Hva har du under blusen, Rutt? Hva er det som stikker ut? Potetmos. Hva fersker? Det er det gode liv. Åh. Rett og slett. Det er gøy, altså. Er det ikke fint her på fjellet? Da har vi bare høl i isen, så jeg fikk drekke. Børge fikk noe drekkevann i alle fall, det var han fornøyd med. Skal vi se med andre karer. Jeg har sett en fløsnisse, og kan ikke andre. Det er ikke vann nå. Spiser brødskyver med pepperdyr og fisker små fisk. Små fisk? Er det fisk her? Nei, hva faen? Det er ekte fisk. Lukter øyeblink med rød maggot. Oh. Kom opp av det hølet. Skal du knekke brød? Harsk smør. Sometimes I feel so weary, traveling through life all alone. Sometimes I feel so weary, traveling through life all alone. Her vi på fiskemottaket oppe på Langvatnet, indre Finnmark. Det to fiskemottak her, et for stor fisk, et for småfisk. Da vi på det for småfisk. Ja. Skal du slå av for en kjenning? Ja. Men når jeg jobber her i 15 år, da får jeg plass på stor fiskemottak. Det blir saker. Det gleder jeg meg til. Da. Artig for ungene. I don't need but one person, so baby, won't you please stay around? Kristne trafikk. Nei, det er jeg borte, tror jeg. Jo da, det går bra å ploge litt her. Stars sharp shining, then I'll say my last goodbye. Now if I've been misbehaving, I promise you I'll stop. But if you quit me, mama, I swear I'll blow my top. I'll never swear I'm
This world can't hold me, Mama, if I still have you. Det er første seismisk undersøkelse av geolog, geologiprofessor Egil Smalberg. Selvutnevnt og forutinntatt. Vi ser altså, hvis jeg klarer å få... De er jo usedvanlig skarpe da, til å være dag 5 på turmål. Vi pleier jo å ødelegge et par sånne om dagen. Så ja, skal vi se her da. Everybody wants to laugh, but nobody wants to cry. Ser du noe multikart? Hvem røsler seg? Røsling? Ja. Slemmen hår. Nypotet. Yeah! Nå altså. Skal vi se. Den rømmer godt. Fisk. Nei, jeg er spent på giftene her da. Nei. 2 meter. Hva som står på denne ballongen da? Nei, nå altså, nå står ikke verden til påske. Nå er det fest i bordslaget. Hurra! Den er kjort. Ja, den er kanskje til meg. Ja, vær så god. Takk, takk. Så der, ja. Egil! Se hva Egil møste. Hva forsøpte naturen. Everybody wants to know the reason. Without even asking why. Everybody wants to know the reason. Without even asking why. Der har jo Egil, han har lært litt, og Børge også har lært litt at... Ja! Oh, yes! Ja, ja! Så bra du hadde nye fotposer! Ja, ja! Der, altså! Lys overalt! Tror jeg bare her! Tisent vann med en gang.
nobody wants to die. Siste dagen på tur, da snur vi og så går vi vel nordover igjen vel? Ja, nå har jeg fylt opp rasjonene og klar pannekakke i frokost, så nå kan jeg gå i dagens vis. Det blir 9 dager nordover da. Denne, da var det litt mye grus og gress. Siste skråningene tar seg bak til. Legget kommer bak her, ja. Da er skien av. Etter 10 dager. Pretty baby. Little hip, pretty baby. Mess around and velkommen! Takk for det! Ja, så faktisk! High five! Yes. Bra jobba! Vi er bra flink, altså! Det har vært 10 dager. Det er dag 10 nå. Vi har gått hver meter. Det må vi ha. Ja. Det har ikke vært noe lurig her. Det har ikke noe større kjøring eller vindseil. Det har ikke det, altså. Yes! Nå skal vi rekke ølsalget. Det er det viktigste da. Klokken er lørdag, det er vel bare før 60 minutter. Ja, klokken 3. Vi har 3 timer på oss og få tak i taxi.